Ja, du spilte klatremus. Hvor mange klatremuser var det som var i aksjon? Vi har bare to. Det er meg og Kristine. Hvordan var det her? Det er skikkelig gøy. Det skaper mye moro og samhold. Det er skikkelig gøy. Det har vært vanskelig å øve inn alt sammen da? Både ja og nei. Det har vært helt ok. Og så har det vært litt vanskelig når du skal lære deg alle replikkene. Men vi har jo hatt veldig god tid på oss da, så det har gått veldig bra. Og underveis her så skiftet dere klatremus rett som det var. Var det de vekslingene som var mest utfordrende? Ja, det var jo det vi hadde grua oss til, for vi var jo redde for at det ikke skulle gå. Men det gikk noe, så ja, det var bra. Neste store forestilling nå blir 10. klasse. Har du begynt å glede deg allerede? Ja, det gleder meg skikkelig, men det er jo nårt da. Men det er bare å vente og... Se.